sittende fast i denne sanden. Og nå ser vi, nå er vi allerede nede på tønn sand. Også det voldsomme regnværet vi har der i natt. Det er jo sånn at de rullerer rundt på starten. Det skal bli rettferdig mulig. Og bak i siste banen. Oi, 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 det er voldsomt fett! Og Simon Tø, han presenterer seg med et smell. Han hadde flest mulig og i dag må han ha et godt resultat om han skal ha et lønnig håp om en seier totalt. Mye lenger opp enn de andre, det var en veldig svak trekk. Da får han bedre sving inn på denne målporten vi ikke kan se oppkjøringen til. Thomas Løvskogen presenterer seg! Thomas Løvskogen presenterer seg! Høyere opp enn de andre, ikke like høyt som Thomas. Klarer høyt og en gang kommer der, og det gjør han. Og det er dagens beste, Thomas. Litt trangere en gang utlands, ikke like høyt opp som de andre. Det var Kjetil og han litt etter. Ja, Lukas Strøm Eriksen er i hvert fall i mål. Han er i hvert fall i mål. Og da henger han også med. Og dermed så blander han også seg inn i Norgescupen samme dag, så han ligger litt bra. Dette er jo en av de letteste og mest motorsterke bilene i hele transportet. Hest per kilo her. Her er det moderne motoroppsett, hvis vi kaller det Chevrolet LS-motor, V8 med rytme med turbo. Dette er ikke noe lekende rett på våre plasser. Men det ser jo veldig bra ut så langt. Så som en drøm dette her. For
Murke, som bilen kalles, og Jan Harald Paulsen. Veldig bra, rapp rundt svingen, går rett opp og ut. Ja da, Jan Harald Paulsen, det sitter i genene, det sikkerte. Det sitter i genene. Nå kan vi se en avdebatt, men det faller igjen. Så langt så ser det veldig bra ut for Lillemy. Så må hun ta et rygg, kommer litt på nærme porta, det er minus 40. Nå legger hun fra seg litt poeng. Men holder hun noe kaldt, så vil hun uansett ikke ha varmt opp. Det ble vel målgang det, på en grei måte. Det ble et rygger i hvert fall. Der vinner du det. Svingen langt opp i noteringen der for å få best mulig angrep på målporten. Ja da, det er bra det. Sindre får noe partrekk på veien, men det er ikke mye. Og så er Sindre stor. Det var viktig poeng det for Kevin Fossen. Det var 10 minutter som røyker i går. Festen på uforklarlig vis. Så er de to, kanskje de to største favorittene sammen med Roger Fossen, som har satt det for litt her oppe, og til de to. Han likevel til meg, liker seg ikke, men her tror jeg de får en jobb å gjøre tiden. Jeg kjenner igjen kjørestilen. Det er aggressivt, det er gasspumping, det er Kristian Austad tilbake. De kjører to på en måte oppforbygging, det er nesten. Melgere, han var jo kjent for å være veldig taktisk før i tillegg. Melgere et elegant spor. Det ligger vel 350 poeng opp, og det gjør det for Kristian Austad. Full pott, det tror jeg med. Jager bilen mot toppen. Har et rygg også han. Så bilen er jo ikke for å ta tighte svingene. Og vi avslutter både på Eller nå gjennom noe fort. Det ser bra ut det på svensken. Han er med i dag. Han er med i dag.
det så mye som død. Eller pappa hoppet landet så hardt. Men valgte en revers i stedet for. Det var jo ikke sånn at du var tilbake igjen, for en teknisk stikk hos egen, så er det jo ikke greit å skrive. Dette en del av gamet. Jeg har alltid gøy å se det på kanten, for dette har gått greit. Og vi venter også fortsatt på redning av Knerten. Den ligger på toppen der. Ut av uten å kjøre ned i hølet som felte Joakim Knudsen uten men også der så er det noe lettere. Og må føre om pusten, jeg kan love dere. Står han foran en loddrett vegg på drøye 3 meter. Og så forsøker han seg litt forsiktig i Harald. Spørsmålet er bare, ja, han gir seg. Får med seg 250 poeng der. Kanskje noe av maten punkter noe på veien, det får vi vente å se. Han tok altså ikke det rygget. Han følte at den kanten, den ble for bøs. Norgescupen sammenlagt har så lyst til å hente den hjem til Trøndelag i år. Foran så ser det strålende ut. Spørsmålet er hvor mye det skal satses mot nå. Skal det safes eller skal det satses? Det er det store. Det er langt igjen av dagens løp.
etter for de som står bak. Ja, får noen flatverk, Celine, men på 250 minus noen flatverk. Ja, men klart, hun har gitt seg. Hun prøver opp på hjulet, tenker jeg. Følger Storviken hans starter bra nok så langt. Klarer han å følge opp igjen? Og til dere som står nede, bussen er snart på vei. Bussen er snart på vei ned for å hente dere som står og venter nede på parkeringen. Så langt så ser det bra ut på Sindre. Skal han til å søke seg på ned på. Kjører lenger ut til høyre, Sindre. Og gjør det veldig fort. Han har vært på toppen. Sindre Storvik. Med bilen, tekniske ting. Foreløpig så kommer de seg dit de skal. Kommer seg ikke til toppen. Det kan gi seg med helt optimalt. Da hadde det vært en mye hardere satsing. I går vant han også Best in Show, Kevin Fossum, og det var på en sånn målgang som dette her. Denne bilen skal holde gjennom dagen. Og det er litt mer sånn
Svensken på veien hjem. Ingen andre har vært i nærheten, faktisk. Og det er så forsøker han på en faktisk. Men Sindre Storviken og vi har en bil igjen. Vi har gårsdagens seierherre. Dette hvor viktig disse poengene er, spesielt i kampen mot sammenlagtitelen. Han har en til. Så får de litt mer tid til å prøve å løfte en spring.
290 poeng. For å se om Ronny tøffere. Han må kjøre mer rapp på mål. For å få med seg den blinde porten vi ikke ser herfra. Målbarn, nå har det gått av pause, sier Lukas. Dagens beste prøver så langt. Ja, så må du kjøre med kaptinen, du kan kjøre med henne nå. Og har de jo stått og sett på de andre prøverne prøver en livet til. De sikreste poengene. Ja, de har et forsøk senere, men kommer ikke opp på 50 poeng. Og dermed så går han opp i 890. Da husker poengsummen til Sindre. Hvem som leder inn i pausen, ja, det har en psykologisk fordel i hvert fall. Klarer ikke allerede på plass, det er det ikke ut. Her ser vi ikke som den skal den bilen igjen. Igjen så høres det ikke helt bra ut. Men de gir seg ikke. Vi trenger hvert eneste poeng uansett. Og det er veldig tett, selv om vi sier at det ikke er noen trøndere per nå på ballen, så er det ikke langt bak. Så alt kan snu. Det er veldig bra igjen. Så mye bra. Først han satser nå i målporten av Kevin, og han gjør et forsøk. Det er drevet også. Det blir 250 poeng, så vidt jeg kan skjønne. Ja, det skal ikke så mye til fra de går fra båten til toppen igjen, brønnerne. Nå harselerer jeg.
er på 240 poeng foran. Dagens er det fortsatt Kevin Kosse som har Vestland i måte 3. ca. 20,9 helt uoffisielt. Øyvind pleier å kjøre fort, og det gjør han igjen. Og han er oppe i andre. Det blir ingen 7, men han er i hvert fall i
verdens raskeste tid er Kristian Øyestad. Tiden er grei, men han bommer. Det er litt godt der, tror jeg. Da er det overgang til bedre uansett. Første porten går greit. Han er ute i bakken igjen. Han ligger faktisk allerede på sekunder bak seg i det grønne.
de kjører. Han ligger på langt tilbake, svenske. Han sliter også her, kom litt voldsomt inn i svingen her, gikk litt for langt ut og ble stående. Først på der man tar seg til toppen eller ei, ja, han passer litt nok der, nei, tar et rykk. Jeg har ikke sett noe rødt flagg enda, det betyr at han kan kjøre til mål, men får da minus 40 poeng. Her kan mye snu, altså. Her kan mye snu. Her er Lukas Strøm Eriksen. Neste startende det er
nesten hang seg opp. Han fløy bare gjennom. Ja, det blir masse på Øyvind Svendsen. Det et godt forsøk for Øyvind. Men nå er det ikke, men... Svenske Simon Blom. Han trenger bare 10 poeng. Og det omtrent bare på start på bilen og kjøre igjen. Der det også dritten på minst etter forhjulene borte. Der det slutt. Bilen på andre plass så langt som overhodet mulig. Om dommerne sier det greit. Ja, det var et rødt flagg der, men det fortalte jeg ganske og da vil hun et stykke tilbake hvis hun kan kjøpe seg litt plass. Og det gjør hun. Da har vi turnert Celine Grønning. Og så skal det klemmes til. Arnstedt Trøndelag har en by på vår. Celine Grønning åpner forsøk på bakkrefta. Det går seg ikke til. Men det et virkelig lederlig forsøk, og det en bra poengsum for Celine. De hele dagen. Nå kan man bli forbigått. Nå kan man bli forbigått. I siste dagen. Og Sikre Ståviken Hansen. Dette det gir du vekk i dette sekund. Den seieren, den vi bare med å seile til Tvedestrand. Den seieren vi bare med å seile til Tvedestrand. Vi snakker helt om på mulighetene nå. Nå må jeg få ta et rygg til. Det 80 poeng minus. Kommer han opp nå? Ja, da kan han fortsatt ta det. Da kan han fortsatt ta det. Sikre Ståviken Hansen fra Oi. Ja, vi synes jo det første time, men det ble litt antiklimaks når vi venter på de 2 siste prøvene. Kristian Austad på ren rutine. Vi vinner å pusse, gå ned til parkeringen, ikke på prøvevurderingen. Her svenske i gang. Vi i gang med den absolutt siste bilen i
igjen. Den er så lav under denne bilen. Og forslaget. Det er nesten litt rørende. 1830 poeng. Og i sin Formel Offroad-debut så følger han sin fars fotspor. Jan Harald Paulsen! Ja, litt applaus, folkens. 100 poeng foran andre mann. NMK Hønefoss og regjerende norgesmester Thomas Levskogen! Gratulerer. Ja. Og så er vi sure nå. Gå til Best in Show. Og Best in Show i dag, det ble, ja, det var ingen tvil i juryen, det ble Ronny Eriksen på 2 fantastiske målganger. Det ble så vilt at han måtte kaste inn håndklæder på. Og adrenalinet der var helt oppunder hårrøttene. Og så har vi premien. En premie som jeg må snakke litt om, for den har gått litt bort i stillhet. Vi hadde for noen år siden en villmann som drev og kjørte Formel Offroad i mange år. Han kjørte også Monster Race, og han heter Arne Johansen, og han bor rett nede i Høge her. Så etter han slutta, så lagde de en premie som heter Villarne, så vidt jeg kan huske. Galarne het den faktisk. Men den er en stund siden jeg har delt ut. Så den har jeg tenkt å børste litt støv av nå, og så har vi funnet et verkstedsett fra en annen sponsor. Fra Øen Fjell. Ja, greit. Og den går til det vi kaller Galan eller Villan eller hva det er for noe. Den går i hvert fall til en som har utpekt seg som hardt satsende. Og det er selvfølgelig ingen ringere enn Joakim Knudsen for en fantastisk avslutning til Ståland i målen. Vi skrur en del i gutta, så det kommer sikkert til nytte.